Velkommen til lørdag. Klokka er så mye som 11.36, og vi har akkurat seg ut fra Skutvik havn. Nå kommer vi oss rett og slett med Forsvågen. Vi ligger og dasser nå på 6,7 knop. Har frokosten stående klar her, i form av et par brødskiver med gildefårepølse. Gildefårepølse. Ja, jeg har akkurat det samme. Ja. I kapteinskoppen så er selvsagt kaffen kommet seg klar. Ja. Står og kjøler seg ned til den perfekte temperatur. Og til etter frokosten. Aha. Ah, så har vi en kvikk lunsj. Ja. Som kanskje ikke passer til frokost, men til lunsj. Ja, til lunsj. Ja, det blir sikkert konsumert nå i frokostøyemedlene, ja. Tipper, således har litt ekstra energi. Vi skal ikke så steikende langt i dag. Vi skal til en helt ny plass. Svart er det der for noe? Ja, i hvert fall første gang vi fer med denne båten. Båt? Nei. Det er noe kvitt rart. Det var kanskje en slange som blir dregt den veien. Det kan kanskje være det, men det var noe... Jeg tror det er en skokk med fugler, faktisk. En skokk med... Hvor så vi klarer? Så det er ikke verre det... Nei, det kan ikke være det. Jo, det er et pika, det der. Det er fuglen. Vi er kardinalsynet og zoomer inn. Ja, men det går greit jo. I hvert fall, jo da, det er fugler, for at den slangen, hvis det var det, dukket nå under, så... Flasken har vanvittig med vennene. Vi skal en ny plass. Jeg har startet trekking og alt sånt her, så forhåpentligvis så kan jeg slette det på når vi kommer oss i havn i kveld, hvis jeg husker det da. Ellers er alt av systemet oppe og går. Været er fantastisk fint. Vi har 5 plussgrader på utsiden, 22,2 inne. Og hvor vi skal henne? Nei, bare følg med på neste klipp. Klokka blir det 12.09, og vi er kommet oss til vår første destinasjon. Det ser kanskje ikke så veldig avansert ut her, men vi er kommet oss til Sørdal, plassen der de spiller inn landstrykerne. Landstrykere? Jeg tror jo sånn. Vi kommer aldri frem til hva den filmen egentlig heter. Så, men her er fantastisk fint og flott, og jeg tror det er dalsåsen vi får opp grannet her. Det er vanvittig lenge siden hvor vi båter, det skal være sikkert og best. Jeg hadde egentlig forventet å se en av våre nærmeste naboer her oppe, for vi så han gikk ut med båten, men han er ikke her. Så hvor han har gått den, det vet jeg ikke. Men så har det gått med hytte og... Ja. Og du kan jo ta med deg kamera og gå ut på dekk og se på fjellene, for de er mektige, de som er atom oss. Dalsfjellet er høyt og stort og bratt. Åpne døra. Her var det hus 3. Der har vi Dalsfjellene, Vågsfjellet. Dal. Ja. Og her går relativt rett opp. Og så har vi selvfølgelig Lofotveggen der borte igjennom. Og enda mer fjell. Altså her var det litt husligere ute, men fryktelig rakt. Det er litt småskummelt under den fjellene også. Kan vet at de blir sint og plutselig finner ut at de skal hive stein på oss? Ja. Det er fint i Sørdal, men det må være mye skygge. Lite sol og sånn, for du ligger jo nede i en dal. Og veldig langt inn i den dalen, så er det jo fjell overalt. Så, men det var jo gårdsbruk, og folk bodde der før i tida. Ja, altså vi ser jo et hint ut av det. Kan gå til Mettvideo her, altså. Så ser vi det. Der ser vi det. Yes. Så, men vi skal mer eller mindre bare snu ut i havnebassenget her, og så skal vi putte oss til neste destinasjon, så dere må bare følge med på neste klipp. Klokka blir det 12.52, og vi er kommet oss ut på det åpne havet igjen. Hvis jeg penner litt i denne retningen her, så ser vi et dalsøk der, som blir strømhavn og gode greier. Så vi har Vågsfjellene og det rett frem her. Men litt mer i forgrunnen så har vi det som kalles for Ballsteinura, og her er en fantastisk fin fiskeplass å ligge. Og på bakgrunnen av det, så har vi hevet ut bruk. Nå blir det ørlig motlys her, men det er veldig lite for hjort med det. Du har nettopp hevet ut? Nå er jeg på tur og drar inn. Neida, dette er en veldig god fiskeplass. Det er en av mine aller største favorittfiskeplasser, for at du fer ut hit og fisker, og så er det ferdig. Men vi har en annen plass også, borti Brunvær på andre siden av Lundøya da. Ja. Som vi tenkte vi skulle prøve oss på. Og det blir borti ånda der en eller annen plass. Men kan jeg gjøre at vi slipper det da? Hvis vi er heldige så fisker vi såpass mye her og fortsatt. Hvordan ser han ut? Fin! Ja, det har vært veldig mye motløs på grunn av plassen vi ligger på. Men den er bare sånn det. Men det var en fin sei. Ja, der er en tellen. Det er flotte greier. Her vi så på, jeg har på, hvis Anne mokler med det, så har vi på ekoloddet her. Det vi ser, det røde her er botten, og så er det fisk da, dette som står oppi her. Så vi visste at det var godt her. Og den naboen vi lette etter, han lå også her ute og fisket, så... Men det var jo ikke hans store seibetene du har dreget i land her. Dette er det som kalles for småsei. Ja, det kan man kanskje trygt si at det er. Men... det er en start. Det er en start. 3 stykk. Yes. 4 stykk. Da skal vi ta og fiske her, og så kakker vi på den igjen når vi får noen ganger en stikfisk. Klokka er blitt 14.19, og jeg lurer på hvordan går det med den glade fisker? Jo da, den glade fisker har seg en liten pust i bakken. Ja, den har det. Skal vi se hvis jeg smelter på så mye lus som vi overhodet har her, men jeg tror ikke det er nok. Skal vi se om vi får ISO-en til å... Vi sa vi skulle kakke på når stampen var full. Ja, jeg tror dette er så full som vi gikk. Her er i hvert fall 3 på denne størrelsen. Jo, det var et par fine i mediumklassen. Resten de er på denne størrelsen. Småsei. Ja, men småseien er fantastisk god til steking. Steking, koking, fiskegrateng, fiskekake. Ja. Kanskje vi skulle ta med oss et par hjemme som katten vil ha. Som katten vil ha, kanskje lage oss noen fiskekake. Det kan vi prøve. Ja. Jeg har en oppskrift fra husmorskolen på 30-tallet. Ja, altså oppskriftet, det har vi i fleng. Men det var artig å prøve det. Hadde ikke mormora di noe? Ja, fra den husmorsboka. Hun anbefalt fiskekaken på det aller sterkeste. Jep, så kanskje prøv det? Ja, det var stikkende sko i det. Yes. Og for øvrig så kan vi jo vise at måsen har begynt å samles her. Det ligger et par gakkaker rundt omkring og flytt. Jeg var i ørn og surra også. Yes. Ja, men den er borte nå. Og værmessig sett så er det helt fantastisk fint vær. Her er blekkstilla på skyen. Her er litt sånn smårulling, men det er ikke noe mer enn. Hjelpes med. Men jeg klarer vi skulle si oss helt på datt ned. Yes, neida, men da skal det sløyes. Først så skal det takes en kjeft med vatten. Kanskje en giffel. Ja, kanskje vi tar lunsjen nå. Yes. Lunsjen er straks klar. Jeg tenkte jeg skulle ta vis på ekkoloddet her, så ser det sånn ut. Vi har havbåten her, overflata der, og så ser vi at vi ligger på en stim akkurat her, og han ligger på sånn fra 24 til 48 meters dybde. Jeg har også markert opp fiskeplass nummer 2 her. Vi har Ballsteinura 1, Ballsteinura 2. Jeg har en hel plass uti her da, litt lenger ut, så vi kan få litt større, men akkurat nå så gadd vi ikke det. Men lunsj! Gifla? Ja, et innfall jeg fikk i går. Jeg gadd ikke å bake seg kjapt. Jo. Men de er vel krutende sko. Ja, jeg kunne faktisk sett å ta det opp av grifen. Nei, jeg gadd ikke. Nei, det blir jo vel stort sett hips om haps det her en greie. Men da skal vi sette oss ned i et gifla, og så skal vi hive oss i sløyinga. Og så kakker vi på den igjen. Ja, vi gjør så. Med 4 knops hastighet så seiler vi bokstavelig talt inn i solnedgangen her. Men det var ikke det jeg skulle filme. Det jeg skulle filme var jo Anne som sitter og sløyser i her det her. Det går greit? Ja da. Du åpner luka for således å få sløyd litt bedre. Ja, altså, fant jeg bøtte å sette meg på. Ja. Selskap og... Du har en hel masse igjen. Jeg er nettopp ut. Ja, jeg ser det. Vi har også tiltrekt oss en hel herskare med sultne måser. Ja. Som andre. Ja. Men da skal du få lov til å måke med deg, så skal jeg passe på, for det har vært en god del trafikk med båter rundt omkring her. Ja. Skal passe litt på her. Lurt. Vi kan gå på den igjen. Vi er så. Klokka blir 16.04. Vi har fått marsjhastighet på 8 knop der omkring, og vi er på oss i Skakstadsundet. Jo. Ja. Det er vi. Det ser vel innløpet til Skarsvågen nå faktisk klart. Nei, det må litt lenger til høyre, den veien, ja. Der sola ender jo skjenn. Ok, det er borte. Sirkus. Og jeg har kommet meg inn. Ja, du har kommet inn. Planen var egentlig at vi skulle legge oss på skyen og på anker og lage middag og sånt, men den glade fisker, skråstrek måsemater, Fisker, fløyer, dekksvasker, frokostlager. Jeg var fremme og vasket da. Jo da, skal du gå alt og se og vise frem med fangsten? Skal vi se. Der. Sånn ser det ut, det var stekende fint vi er i dag. Og fangsten, han vises ikke så veldig godt, for han ligger i batte. Men 37 små, to relativt store, sier jeg. Vi ser oss veldig glad og fornøyd med det, for vi skal som sagt prøve å lage festkake, som at Jørn fikk seg en god idé å gjøre. Ja, altså, det er en ting vi har pratet om veldig lenge at vi skulle gjøre, så hvorfor ikke? Men det blir ikke i dag, for i dag har vi noen andre matplaner, men mer om det når vi kommer hjem. Nå vises Skarsvågen veldig godt, hvis du snur kameraet. Snur kameraet, snur skjerm, inn gjennom der. Yes. Der er det faktisk veldig fint. Ja, der er stekende fint. Og så kan man jo gå opp gjennom sånn over den vågen der, så ser man til Vassfallsvatnet. Det gjør man. Det er bare en 10-15 minutter å gå. Ja. Veldig fort gjort og enkelt. Og der er det også veldig fint å fiske. Der er det stekende fint å fiske. Der får man ordentlig fisk. Sånn ørret. Ja. Yes, nei da, vi skal putte oss døgnet, og så kan vi på når vi kommer oss i havn mest sannsynlig, så fått båten lagt til land og alt er bare velstand. Ja. Klokka blir det 17.25, og vi har kommet oss velberget hjem i havn. Vi har fått fortøyd, vi har fått koblet til landstrøm, og alt er nesten bare velstand. Vi skulle egentlig skynde oss hjem og lage middag, men nei, ikke helt. For noen sletter så hardt med døra at de sletter så unn igjen dørlåsen. Jeg sletter faktisk ikke så veldig hardt med døra til å gjøre noe. Neida, det er skruen som står her og bare knekt av. Det er bare en sånn pitteliten skru som står og holdt her på plass. Det er to skruer da. Så det jeg må gjøre er at jeg må hjem etter bormaskinen, og så må vi borre vekk den skruen som står, og så må jeg passe på ikke borre for langt og alt mulig sånt. Og så må jeg prøve å fikse det her. Nå har vi både alarm og kamera ombord i båten, men det kunne være greit å ha det låst. Lukket og låst. For således så nå holder alt av dyrhusstyr på plass. Og ikke minst skruva. Men kan du si jeg skulle bare skynde oss å få det gjort? Flåte greier. Svors, og det er sagt, og så har vi vært hjemme og hentet borrene og borrmaskinen. Ja. Så jeg glemte å sjekke om han var ladet opp, for vi tok han ut, men det var han heldigvis. Kan du også si at det står et, kan ta og smelle opp et kart nå, der ser vi ruta som vi gikk i dag. Ut i fugler vet hva tid det gikk glad fra land, og tilbake, det er jo mindre akvatiske fugler som vi ikke vet. Men i hvert fall var det en kjempefin tur. Veldig fint å gå inn til Sørdal. Anne har aldri vært med båt inn gjennom der, og det er steikende lenge siden jeg har vært med båt i Sørdal, så det var litt artig. Jeg tror faktisk ikke jeg har vært der siden Lundværingen igjen. Ja, det er 100% sikker på, men jeg tror ikke jeg har vært der siden innspillingen av landstrykerfilmen, faktisk. Ja, nei, jeg tror faktisk ikke det, for at Lundværingen, den første, var en av båtene, så jeg var... Ja, det var flere båter som trekte en hel masse... proppbåter, sånn nordlandsbåter og sånne ting. Jeg tror jeg har noen bilder, men jeg er ikke sikker på om at jeg klarer å finne det til jeg skal smelle ihop det her. Men i hvert fall, uansett, det jeg skal gjøre nå er å se om jeg får fikse døra, så det jeg skal ta her er å begynne å borre, og så skal jeg ta og legge inn et kutt, og så ses vi når jeg har fått AC-styrt her. Klokka blir 18.14, og jeg har fått dørlåsen vel opp og gå igjen. Bedre enn jeg noensinne var. Neida, den må nok fikses litt mer på. Men den låsdøra nå har alltid vært velstand i den forstand. Og det er ikke så på svårt at vi kan ha lasagne i dag. Ja, jeg knekte bare 3 border. Det sa plopp. Så jula. Vi er nødt til å investere. Dette var også noe vi visste. For at de bordene der er gammel og velbrukt. Og er egentlig 3 border. Ikke designet til å bore i metall. Selv ikke i aluminium, som er et veldig mjukt metall med alloy. Legering, tror jeg det er på norsk. Men nevertheless, vi gjorde det nå. Og det jeg innser nå, eller det jeg gjør nå, er at jeg har satt og gått gjennom noen sluker, noen greier her, for igjen, noen var og skulle vaske dekk og være veldig effektive, og så hadde det ikke lukket av det. Det var faktisk når jeg skulle legge dorga nærmere nå når vi kom til land. Så heiv jeg vatten over dekk, og så var det ikke gått helt i lås, og det var kommet vatten i øverste luka. Det er egentlig ikke et veldig stort problem, men hvis at du tar vare på utstyret, så tar utstyret vare på det, som jeg bruker å si. Det som kan skje med når det er vått og fuktig oppi her, er at de ruster sunn, og så journalstudie. Så det skal få lov til å stå her og tørske i natt, men jeg har også vært og fått med et par sin herren. Ja, altså da er jeg effektiv. Da er du effektiv. Dragfisk, sløyfisk, strek og laster. Og strekker et par laster inni mellom slagene her og alt. Jeg har ikke prøvd det ennå, men jeg har vel prøvd den ene litt, sånn at vi vet at passgreieren er korrekt. Passvarmen. Yes, dette er for å ha mor i båten, for at jeg har, akkurat nå har jeg støvler på føtten. Men det er veldig greit å kan slette rase på skankene og bare slappe av, drikke kaffe i lesta. Enten man sitter nede i kabinen her, eller om man sitter oppe og styrer vi går litt lenger. For det er langt ifra bestandig at vi fer ut og fisker. Ja. Da er det veldig greit å bare ta seg på føtten. Da er det jo ikke klart etter å ha fisket og skal fortelle det. Ja, ja. Jo. Det er bare... Det er mye bedre å sitte inne og se på instrumentene og la det flott og stå ut og fiske. Ja, det prøver å si. I hvert fall, det vi skal gjøre nå er at jeg skal ta og spenne vannet på kjøkkenet, og så skal vi... Ok, la meg omformulere. Nå skal vi komme oss hjem og skal spenne vannet på kjøkkenet. Klokka er blitt 19.15, det blir minus 1,5 grader ute, og jeg har fått spenne og annet inn på kjøkkenet, sånn at jeg kan gå denne tradisjonsrike turen. Ja. For, yes, du har mat på gang her. Ja da, endelig lasagne. Ja, langvarig mat. Ja. Som tar lang tid å lage det, Tis. Ja, halvannen time er det vel. Og jeg ser du har allerede kuttet opp en halv løk til meg. Nei. Men 25% er en løk. Jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle heve hele løken i lasagnen da, men... Det er den eneste løken vi har. Nei, jeg kan se om jeg finner en til løk som du kan få. Men det blir etter jeg har fått det her i gang. Ja, jeg har ennå noe loggføring og sånne ting som må gjøres. Ja. Fisken er kommet ned i kjelleren der han står i rennende vatten. Det skal han få stå til i morgen. Ja, for det blir ikke fiskekake i dag. Nei, det blir ikke fiskekake før i morgen. Nei, men vi overlever sikkert. Men til alt overmål så husker jeg å fære inn i butikken og kjøpe muskat, så det er ikke verst med det. Nei, det er jo pepper. Ja. Hvor lang tid har du på med? Nei, glem det. Halvannen time, men vi kan sikkert eventuelt se på noe om en 40-ish minutter. Ja, ok. Nei, da vet jeg sånn høvelig hva jeg har av tid og estimert. Ja. Flott, men da kan vi på med middagsbordet. Klokka blir det 20.37, graderstokken har krøpt ned til minus 2,0, og klokka har krøpt seg stadig vekk nærmere midnatt. Jeg vet ikke hvorfor det er så få timer i et døgn, men jeg synes vi burde ta kontakt med EU-unionen, Europa-unionen kanskje, og requeste at hvert døgn inneholder 48 timer. Det var mye bedre. Ja, men menneskekroppen er konstruert for land. 16-8-systemet. Ja, en ting menneskekroppen ikke er konstruert til, er alarmvarsling og dinga. Neida, vi er kanskje, teknisk sett, det kan være noe samme. Det vi ikke er konstruert for, er den fordømte Daylight Savings Time-tingen, som nå den 29. tror jeg skal byttes til vinterstid. For at vi fikk en global pandemi som gjorde at vi har satt hele verden ut av drift, og EU ikke klarer å ta en avgjørelse på at vi skal kutte ut sommer-vinterstid i Norge. Og hvorfor EU må gjøre det? Det har jeg luret på. Veldig mange unger, for at vi er ikke med i EU. Men uansett, vi har lasagne, og så har vi Marvel Studios Black Panther Wakanda Forever. Nepp. For evig. Og så har vi navn. Ja, det har vi også navn. Og en veldig trafikkert vei for tida. Vi skal se det som er nesten verdens lengste film, hvis du tar bort Schindlers List og... Titanic. Ja, ikke minst Titanic. Lord of the Rings. Og Hobbit-filmtingene. Hobbitene var ikke så lang. Det er litt funky hvis du tenker på det, så Hobbiten faktisk er barnebok. Veldig funky. Forferdelig funky. Det jeg skal skynde meg å gjøre avslutt før en ratata kommer og dyder. Med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.